swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being... Ja, da prøver vi jakt i dag igjen. Hva som er plan for dagen? I dag skal vi ha litt bedre bikkje, som bedre trent på å jage rådyr. Så det litt større sjanse for å skyte rådyr i dag enn sist. Ja. Du ser på klokka, er det kjedelig, eller? Det er ganske stille. Ja, men er det ikke en del av skjermen? Det er kanskje det. Er du utålmodig? Ja. Jeg gleder meg til august, da kan vi bruke den fløyta. Ja, da får vi helt sikkert noe. Da kommer det med en gang. Ja, hvordan går det? Ganske dårlig. Ingen los, ingen lyd, ingenting. Er det kjedelig? Veldig. Er det ikke bare å komme seg ut i natur og fresk luft og sånn? Jo, sånn sett er det greit, men det er kjedelig når det ikke er noe dyr. Skal en drive med Facebook når en er på jakt? Nei, kanskje ikke det. Jeg vet ikke om det er det normalt. Er det lov? Ja, hvis det blir mye venting, kanskje. Det måtte være rådyr. Men bjeffer så... Ja, det er det. Det er en tall i full fart en stand. Det er en som er skutt. Og så er det en som løper selv om den er... Skutt? Ja. Det har så vondt bein da. Jeg har sparket en gris. Jeg slakte gris forrige helg. Åja. Og så sparket meg. Akkurat. Råttet meg på kne. Det er vondt. Den er ganske stor. Den er det. Den er større enn den vi skjøt i fjor, sant? Oi, oi, oi. Det er mye fett på det. Har det mer fett på vinter, sikkert? Ja. Ja, jeg så det. Også litt i nakken. Ja. Det er kjempe. Jeg så det jo tydelig. Sluttreaksjon på det. Akkurat. Den fløy ganske langt da, vet du. Hele veien opp hit. Den kom der selv glo på snøen der. Der, ja. Der kom det, og så slupte det inn i her. Akkurat. Det var tomt. Ja. Å, fint. Å, der er det også, takk. Den drikker blod? Ja. Å. Du må ikke stikke her sånn av med den av deg. Da begynner den å ete på fingrene henne. Hvis du blør. Sier du det? Ja, da har biten med en gang. Er det sant? Ja, hvis det er sant. Det er dyr. Det er vilddyr. Fy faen, han løper jo over fingrene hvis det blod spruter. Oi, ja, ja. Så han er farlig? Ja, lysfarlig. Ja, nå tuller du igjen. Samme som den sushi-greien. Du vet jo hva farlig bikkja er, du. Han er jo farlig. Han beit jo etter det i fjor. Det er ikke sant? Ja, ja. Gjorde du det? Litt.
Hør på, så fløy du opp hit. Nå ser jeg broveggen her. Åja. Nå bråter opp på det der. Kjør på det her. Nei, jeg slenger ned. Åja. Slenger ned. Kom du over der da? Jeg kom over her og så ned. Ja. Jeg fører hos gråbakken. Ja. Hvor er det ikke allerede da? Hæ? Nei, det gikk over høyden at den er mot deg. Litt på venstre siden av deg. Åh, det skjønner du. Ja, merkelig. Jeg er sikker på at den skal komme rett på deg. Men hvis du går nedpå der jeg merker, og så går du opp på høyden der, så ser du om det er noe på snøen der, men jeg tror ikke det. Det blir bra. Det er deg. Nå får du dette. Dette er rævmat, det. Dette er rævmat, fys. Vil han spise det? Ja, ja. Dette får han ikke. Får de? Dette er bare gør. Vi kan begynne å ete på deg. Ja. Da skal vi få med rævmat i kveld. Kan vi komme opp med den i morgen? Blir løs i magen? Nei, det lukter noe så jævlig. Ja. Det var tarmer. Det var vomm. Ja. Få med det hjemme. Da kan du ha den hjemme opp der. Det er han. Det er han der, det er Morten Bekkens Grom, jaktsjampion. G-C-H. N-G-C-H. D. Det er ferdig skrives. N-D-G-C-H. Forkortelse. Jeg har eget oppdrett på dette. Hvor gammel er det? Tre. En bit gammel er en grom og bygd 3 år. En bit 3 år nå, henne. Ja, det er noe annet enn den bikkja vi hadde sist. Nei. Den kunne ikke finne noe dyr. Nei. Men den var ikke gammel. Nei, men den var det første dyret vi skrev ut for henne her, så var den 6,5 måneder. Akkurat. Og det er mye medfødt. Ja. Det er det. Søsteren hans er jo enda bedre enn henne. Hun var jo forut, jeg står som førstereserve på Norgesmesterskapet nå. Ja, der kom jeg ikke med da, så det er førstereserve på nordiske drevekampen. Det er førstereserve hvis det blir strykning der. Ja. Skal du komme og plukke ræv da? Skjøtt 20 ræverne på her i vinteren. Akkurat. Jeg skjøtte den i fjor. Ja, jeg gjør det. Det var det verste ræs på rundt den ligger nå. Jeg skjøtt 7 på åpen her på der. Den ene var litt stygg da. Ja, den så. Ja, den var. Hvor skulle du satt den da? Kula gikk inn. Og gjorde den sånn etter tispe. Det lå av trækvalper ned og gjorde det. Skjøtte med riffle da, eller? Ja. Du er mot elbil? Nå er det slutt. Ikke sant? Aldri. Ja, det har jeg sagt 100 ganger. Ja. Visste du ikke det? Nei, visste det er så fint med de biler der. Det er jævlig stort på korset. Faen at dette tok meg råd i hva man skulle fått med seg den baki der også. Ja. Det er gående. Kjøre Tesla på jakt. Fy faen, jævla sosse du vet da. Usch. Du må tenke på miljø og... Han tenker ikke på miljø, det er. Det er miljø, vi. Men du vet jo hva han hadde før. Sånne navneskilt på... På bilen sin? Ja. Hva synes du om det? Nei. Det er så harrig. Det er så harrig. Det er så harrig at du synes ikke han. Så Tesla-folk får ikke være med på jakt? Nei, helt slutt. Ja. Alle som kjører Tesla,
helt utelukket. Ja. Kommer ikke på frågan. Den bør spille golf. Altså, ja, det kan de gjøre. Men altså, eneste måten, altså, folk med Tesla får være med på jakta, det bare å pågå ut, altså. Det blir dyrt. Da blir det sånn innleid. Da må du betale mer. Da må du betale meg, for å bli med meg, med bikkjen min. Ja, ja. Og det blir ikke noe billig moro. Det kommer til å bli dyrt. Sånn elbilavgift, eller? Nei, her prater vi tusener. Okay. Flere tusener per tur. Mm. Ja, ikke for, ikke for sesong, per tur. Per tur, ja. Ja. Men kommer du med en dieselbil, da setter du en strek overalt. Enda okay. Bedre hvis det er bensin V8, eller? Ja, ja, nei. Nei. Jeg skal ha diesel som ryker litt svart. Ok. Ja. Litt svart, det ryker diesel da. Da er det, da er det greit. Toppers! Takk for i dag! Yes, ha det. Ha det bra! Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless thoughts are feeling.